Hallo, folkens! Hjertelig velkommen, og takk for at du tuner inn på denne halsnåle videoen her. Nå er det snart jakta, og det er mange, mange tusen av oss som skal ut på haglebanen. Det er mange tusen av oss som skal ut i skogen, og jeg tenkte at jeg må brøsje opp litt av mine kunnskaper før jeg går ut og skal prøve å sikte på noe. Ja. Ja, ja, sier Jørgen. Jeg har fått med meg Jørgen Engen her fra Løvenskioldbanen. Ikke helt ukjent. Du har skutt noen tusen skudd. Det har jeg. Du er jo litt sånn meritter. Jeg er norgesmester som junior. Nordiskmester som junior. Og jeg har en femteplass i EM som junior. Og en fjerdeplass i World Cup som senior. Skjønner du? Det har blitt noen tusen. Hvor mange tusen skudd er du skyter hvert år? Rundt en 30. Ja. Og noen av oss der hjemme tenker at jeg tar to serier før jeg skal ut på utejakta, så er vi i mål. Er det en god tilnærming? Et par serier er nok litt lite. Ja. Jeg vil gått opp litt. Det bør ikke skytte 30 000, men i hvert fall noen. Ja, det er herlig. Så følg med nå, for nå skal du få noen gode tips på hva du skal gjøre for å forberede deg på hagelskyting før jakta. Tips nummer 1. Peke. Peke er veldig viktig. At du starter å skyve venstrehånda rett på dua. Starter å skyve løpet rett på dua. Ja, for det er det mange kaller montering, dette her. Eller oppkast, eller avkast. Ja, det er en del av det. Ja. Delen av starten av det. At du på en måte starter med å skyve løpet på dua. Og ikke begynne med kolben først. Ikke begynne sånn. Og den kommer etter. Du liksom starter her for å da begynne å skyve rett på dua, og da være på dua når du har montert. Ok. Du holder sånn, sier jeg. Ja. Det er vel fordi du peker? Ja, det er jo også med på å gi en følelse av at man da peker mer, bruker pekefingeren til å peke litt. Ja. Ok, skal vi prøve et skudd med det? Det gjør vi. Ok. Ja! Ja, jeg ville kanskje hatt enda litt mer fokus på å bruke venstrehånda. Ja. Du ikke går opp ut der, men at du skyver venstrehånda rett på, ser hvor dua går hen, og skyver rett på den dua fra starten av. Prøv en til, da. Prøv en til. Se hvor dua går hen. Skyv rett på med venstre hånda. En. Ja! Nei! Så det den ble sånn du ikke skal gjøre det. Det er litt maste. Nei! Sant? Ser ikke helt hvor dua går hen. Opp i kinnet, og så begynner du å leke. Ja. Ok, revansj. En til. Ja! Det er for så vidt et fint pek. Det er bare det at du går ikke ordentlig forbi dua. Mm. Det peket er fint. Jeg lå bak, ja. Merket jeg. Men du bryr deg mer om peket nå enn om jeg traff? Ja. Ja. Ok, nei, men det er greit. Tips nummer to, det er å holde kinnet. Og ja, og det å holde kinnet er viktig for å se hvor du er når du trekker av. Det er det der du er på jakt etter, ikke sant? Ja, sånn at du kommer godt ned på før du trekker av. Ikke sånn, liksom? Ikke sånn. Men ordentlig nedpå med kinnet. Munnviken inntil. Du skal kysse. Og litt lavere med kobberkappa. Få den ned i skulderen. Ned i skulderen. Sånn. Skal vi prøve et skudd med ordentlig kinnkontakt da, Bernt? Det gjør vi! Dette merker jeg at jeg ofte er dårlig på. Jeg tar meg selv i det. Men det er fort gjort å være at man skynder seg litt og ja. Glemmer på en måte noe av det viktigste. Ja. Ok. Ja! Flott. Kommer godt ned på kinnet der. Men jeg kunne vært enda lavere. Kan godt jobbe enda litt mer med å få den ordentlig nedpå. Ja. Kinnet ordentlig godt nedpå.
For det ser jeg på den skinna der også, at jeg hadde liksom en fort en sånn centimeter å se på. Det er vel for mye, ikke det? Det blir fort litt mye når du kjenner på hvor langt ned du egentlig kan komme. Ja. Men okay. Dette er også en tørretreningssak hvor det er en ting, dette er en ting som kanskje er lettere å tørretrene på hjemme. Sånn at når du kommer ut på skytebanen, så kan du fokusere på ting som er utover på selve dua. Fantastisk. Ok, skal vi prøve en til? Prøver en til. Ja! Oi. Oi. Hva synes du selv, Bernt? Nei, Nei. Nei. Jeg synes nok at kinnet var litt lenger nede enn det første var. Ja. Men jeg følte at skuddet ikke var bra, da. Følger ikke godt nok på dua. Nei. Og stopper opp litt. Ja. Når du trekker av. Begynner å sikte litt. Ja. Og da havner jeg bak. Ja. Det er så viktig at man ikke blir for opptatt av å se hvor man er med den kinnkontakten, men at man tør å skyte når man ser at man er der første gangen. Ok. En til. En til. Revansj. Ja! Oi! Hva gjorde du? Hva gjorde du ting jeg ikke skulle gjøre? Ja. Hva gjorde du der, Bernt? Nei, for det første så tok jeg den opp først. Ja. Og så kom den litt sånn etter. Ja. Og så bare brant jeg. Men det er også fort gjort når du gjør sånn som man, når vi gjør sånn som vi gjør nå da, at man skal trene på å få en god montering. Ja. At man tenker veldig mye på å få inn monteringen. Men da er det viktig å ikke glemme at man skal bruke den først. Så la kolben skli opp på siden av seg selv. Uff, en til! Se her da. Skyv løper rett på. En. Ja! Det er også litt av det samme greiene, men det er litt mindre. Ja, det var litt mindre, men jeg følte også at det var... Nå får jeg sånn kamera... Prestasjonsangst, er det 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 heter? Men det er ikke noe å tenke på. Men det er jo derfor man går på skytebanen. Det er derfor man går på skytebanen, for å skape litt selvtillit og bli trygg på skytinga si. Ja. Får vi se. Ja! Det er et fint treff. Men du går opp med sakte kolben først, ja. Og så kommer løpet. Det er et fint treff. En gang til. Ja! Nei, det er også vår. Det er et fint treff da, Bernt. En gang til. Så det er ikke så lett, altså. Du må trenes på. Du kom på skyttbanen. Ja! Mye bedre, Bernt. Mye bedre. Mye bedre, Bernt. Mye bedre pek. Absolutt. Ja! Ja! Er den OK? OK. Ok. Og så er vi over på neste tips. Neste tips. Og det er jo tips nummer tre, og det henger jo veldig sammen med tips nummer to. Ja. Som også er at man skal holde kinnet etter man har skuddet. Ja. Så jeg har så lyst å se på hvordan det gikk. Ja. Og da gjør jeg sånn. Ja. Da er det fortere at man gjør det kanskje før man er helt ferdig. Ja. Og så hvis man da bommer, så er det jo mye verre å ta skudd nummer to, for eksempel. Som man da har brukt for å jakte. Da må du liksom begynne der igjen. Ikke sant? I stedet for å da holde kinnet nedpå og se hvor du er igjen. Og da klare å justere det litt lettere til skudd nummer to. Skal vi prøve? Vi prøver. Skal det komme to duer her da, eller? Jeg kan slippe en. Og så når du har skutt første skuddet, så kommer du nummer to litt etterpå. Greit. Ja! Nå så du jo at jeg gjorde det... Nå slapp du kinnet med en gang, for du var så fornøyd med det. Ja, men det var et flott skudd. Fantastisk flotte treffe. Jeg synder ikke for å se det på kamera, men det var et fantastisk flott treff. Men... Nå holder kinnet, Bernt. Skal holde igjen nå. Ja, for du gadd ikke å trøkke det når du så at hodet mitt var i det fri. Hold kinnet. Og hvis du har ikke kommet med en gang, så må du bare trekke deg litt rolig ned igjen. Og så kommer du av. Ok, ok. Ja! Flott. Ja! Det tok litt tid før du nummer to kom. Ja.
Men du holdt kinnet. Men jeg holdt kinnet, men jeg føler fortsatt at jeg hadde høy kinnkontakt. For du hadde ikke klemt helt ned, du var oppe og kikket litt grann. Ja, jeg mysa litt. Du kunne godt ha klemt det enda litt mer. Ok, skal vi prøve en til da? Tiuren eller røya eller hva det måtte være fly fra deg, og du har blåst deg på første, og du fortsetter og ser at den var bak, så er det mye lettere å justere til forkant. Ja. Ah, smart. Det er kult! Det er jo lærerikt. En gang til. Men jeg kjenner at jeg må øve på dette kikkontaktgreiene, altså. Ja! Jeg er høyt over. Det er litt høyt. Og så tok jeg det. Jeg tok det ned litt, ja. Så jeg. Men da har du en måte å justere det på litt sånn. Men dette er jo tørrtrening. Dette er tørrtreningsmat, og det får man så mye igjen for gratis. Ja. Ved å stå og tørrtrene på dette hjemme, få den opp i skulderen og i kinnet. Ja, for så. Nå er vi vel egentlig på tips 4. Ja. Tren hjemme. Tørrtren. Det får man så mye igjen for. Og hva gjør man da? Og så vet jeg at jeg trener riktig. Det er å når man steller seg opp med børsa, at man gjør ting i litt slow motion for å få med seg alle bevegelsene. Skyver på den dua. Kommer godt i kinnet. Og for eksempel kan gjøre det på litt ulike vinkler på se for seg ulike type duer. Man da skyver på og trekker avtrekkeren. Derfor er det også lurt å kanskje ha noen klikkpatroner liggende hjemme. Ja, det er genialt. Det kjøpte jeg på jakt, ja. Samme ja. Klikkpatroner. For da kan du faktisk trekke. Og da skåner man børsa litt. Ja. Det er å da øve på, skyve på dua, trekke avtrekkeren og holde kinnet. Dette har man mye igjen for. Når man da kommer på skyttbanen, så kan man fokusere på de duene som kommer utover. Fokusere på å peke på de, for da vet man at man ender opp i kinnet. Jeg hørte et tips om at sånn, hvis du skal følge taklister og sånn, altså hvis du skal ha sving. Ja, det er også en mulighet. Det er også en mulighet. Ellers er det ikke noe problem å se det for seg, hvis man ikke har noen taklister, hvis de er skutt bort eller noe sånt. Har du hatt en god snekker? Ja. Så er det fullt mulig å bare ta det ut i løse lufta. Ja. Se for seg. Man skyver rolig og skyver en rett strekke. Og siste tipset da, sånn nå som det begynner å nærme seg jakta, det må jo være å komme på skyttbanen og trene. Ja. Og prøv å komme i litt god tid, og ikke dagen før. Det har man litt mer igjen for å ha trent noen dager før hvert fall. Det er flere grunner til det, mener jeg da. Jeg føler selv nå at jeg er relativt sent ute. Altså nå er det tidlig i august, og jakta starter om 3 uker eller noe sånt. Ja. Men for det første så er det skadeskyting. Altså det å redusere faren for skadeskyting. Ja. Og så er det jo gøy å vite at man mestrer det da. Absolutt, at man føler seg trygg på å skyte. Ja. Og vite at man kan treffe det som kommer. Ja. Ja, Jørgen. Ja. Det var lærerikt. Tusen takk skal du ha. Jo, bare hyggelig. Skulle nesten tro du hadde gjort det før. Ja, ja. Men bare nesten. Nei, men man kan ikke undervurdere gode instruktører og god kunnskap, og det er små, enkle tips. Men det er viktig å prøve og øve. Det er det, det skal jeg absolutt. Gjøre. Takk for at du tunet inn og så på denne videoen. Hvis du likte denne og vil se flere jakt- og fiskefilmer, så trykk gjerne på subscribe. Enten her eller Facebook eller hvor som helst, så får du varsling neste gang vi legger ut en ny video. Og gjerne en tommel opp, og kommenter gjerne hvor du skal jakte til høsten, eller hva enn annet du har av haglerelaterte spørsmål. Så kanskje vi klarer å plukke opp igjen. Tusen takk skal du ha. Adios! Adios.